Hei, hei, det er Sol her. Jeg har bare lyst til å svare på noen spørsmål som tikker inn, og dette er fra en som jobber som fysioterapeut, som spør følgende. En av mine pasienter som deltok på Somatics opplevde kramper mens vi drev på. Er dette normalt? Er det bare sånn at du kan bruke mindre bevegelser når hun gjør øvelsene? I forhold til dette med kramper, så kan det være ulike årsaker til at krampene kommer, men en grunn kan være kronisk spente muskler, som er stramme og de korte. Og det betyr også at når man går rundt med kronisk spente, stramme, såre muskler, og vi begynner å jobbe med disse øvelsene, som er da en viljestyrt, sakte kontraksjon, hvor du strammer musklene enda strammere enn de er stramme fra før, så bidrar det til at du ber musklene om å gjøre en jobb som man egentlig ikke orker gjør. Og da kan musklene gå inn i kramper eller spasmer. Så derfor er det veldig viktig når du jobber med somatikksøvelsene og skal bevege deg, spesielt hvis du er ny i dette her, og bevege deg sakte, skånsomt, som om du gjør en god, myk gjesp med myke bevegelser, hvor du virkelig kjenner inn på hvor grensene dine. For du skal jo bevege deg inn forbi velvære og komfort med en gang. Og i starten av menyet så jobber vi kanskje for hardt, og det vil de stramme musklene reagere på, men kanskje vi går inn i spasmer. Det er ikke noe farlig å få kramper eller spasmer, men det er jo ganske så ubehagelig. En annen grunn til at man får spasmer eller kramper er fordi at det er disse stramme, korte musklene. De liker heller ikke å bli strekt. Så hvis musklene er veldig komprimert og holder seg veldig stramme, og du begynner å bevege de, så vil i det du begynner å bevege musklene dine, så vil den ene siden som du beveger for kortet, så vil det være en motsatt side som blir lengre. Og inni musklene våre så har vi noen nerver som responderer på bevegelse og strekk. Og når disse musklene eller disse nervene reagerer med at det at muskelen blir litt lengre, det kan være truende, så sender muskelen eller nerven da et signal ut til ryggmargen som går raskt tilbake med informasjon om at muskelen skal trekke seg sammen. Og da kan muskelen gå inn i spasmer eller kramper. Så altså kramper og spasmer, det kommer av at du enten ber en sliten, trøtt, stram muskel om å gjøre en jobb som man ikke har egen kraft og potensial til å gjøre, så da kan den gå inn i krampe, og når du strekker en kort, stram muskel, så kan de gå inn i spasmer. Så det var et veldig godt spørsmål. Skal vi se. Et nytt spørsmål som er kommet inn. Hei Sol, har du et forslag til en tilrettelagt øvelse til den mageliggende ryggløft? Når en person sliter med å ligge på magen, for eksempel under graviditet. Ja, det finnes alltid en mulighet til å gjøre øvelsene på andre måter. Så hvis du har prøvd grunnøvelsene, så vil du kanskje vite det at ryggløft vil være når du ligger på magen, og enten løfter hodet og et bein, eller du jobber diagonalt med å løfte hånd, hodet og albu motsatt bein. Hvis du av en eller annen grunn ikke kan ligge på magen, så går det an å gjøre alternativer. Det går an å bruke øvelser sittende på stol. Og bare som et eksempel, så kan det være for eksempel å lomme litt lenger vekk, eller ta ned skjermen. Det kan være å gjøre sittende arch og flatten, hvor du ruller bekkene fram og tilbake. Veldig sakte og bevisst for å få kontakt med korsryggen. Og du kan i tillegg trekke skulderbladene bakover, samtidig som du svaier ryggen og ruller bekkene fram, og gradvis gå ut og ruller bekkene bakover igjen. Så det finnes alternativer. Og det vil også være mulighet for å gjøre øvelser liggende på siden, i stedet for å gjøre ryggløft på magen. Jeg viser ikke det nå, men det finnes alltid alternativer til øvelser som du gjerne ikke kan gjøre, enten du ikke kan ligge på magen, eller du gjerne ikke kan ligge på gulvet i det hele tatt. Så stoløvelser kan være en greie
måte å bevege seg på. Spør gjerne hvis du har spørsmål om hvordan vi skal gjøre øvelser, for da kan jeg kanskje få lagt en video om det også. Så har jeg også fått et annet spørsmål. Jeg må bare lese fra telefonen min. Dersom tinnitus øker betydelig et par timer etter hard fysisk anstrengelse, som å gå på fjelltur, kan det være på grunn av red light-refleksen. I somatikk så jobber vi som kjent med de tre ulike stressresponsene, fight, flight, freeze, eller kamp, flukt, frys, som igjen adresserer forskjellige sider av kroppen. Red light er frysresponsen, den påvirker kroppens fremside. Det betyr at brystet trekker seg nedover, skuldrene går frem, som igjen gjør at hodet trekker seg forover, man får en bøy i nakken. Og det betyr også at nakken kan være veldig spent, og når man har en spent nakke, så kan det også påvirke hørselen vår, skape øresus, blant annet, og det kan også påvirke synet vår. Tinnitus er jo en litt kompleks tilstand. Jeg har selv hatt tinnitus, og vet at den oppstod når jeg stod under langvarig stress. Så det kan være mye stresshormoner i kroppen som bidrar til at tinnitus kommer. Det er en støy inni kroppen. Noen har det inni kroppen, noen har det inni hodet, noen føler det inni øret. Og jeg opplevde det at tinnitus brøt skikkelig løs i det jeg stod under langvarig stress. Når nervesystemet mitt følte seg overveldet av det som jeg stod i, så bare smalt i øret. Og så hadde jeg en veldig støy hylende lyd i øret, som jeg gjerne ville bli kvitt. Når det gjelder tinnitus, så er det noe som gjerne ikke kan bli kvitt, men vi kan lære hjernen å dimmer, eller til og med skru av lyden helt, ved å gå inn og jobbe med både muskelsystemet vårt, men også nervesystemet vårt. Da trenger du kanskje litt mer veiledning i hvordan du skal gjøre det, men tinnitus kan som sagt bli verre under langvarig stress, og hvis du pusher kroppen for hardt, fordi at nervesystemet kan da trigge disse stresshormonene. Det kan være veldig mye adrenalin eller kortisol i kroppen, som også bidrar da til at denne støyen øker, eller på grunn av disse spente musklene i nakken, som også bidrar til at det skjer noe inn i ørene våre. Så du kan hjelpe deg selv ut av øresus ved å nærme deg kroppen med å undre deg i stedet for å ville bli kvitt. Det handler også om å møte deg selv på det emosjonelle planet. Hvordan føler du at det er å være deg? Hvordan har du det mentalt? Hva tanker er det som surrer hva på? Hvordan påvirker disse tankene kroppen og nervesystemet ditt? Hvordan har du det fysiske kroppen din? Og i forhold til det spirituelle? Vi ser alltid på det helhetlige hos menneskene, det fysiske, emosjonelle, mentale og spirituelle. Så det spirituelle handler om hva du tenker og tror og sier til deg selv. Har du tillit til kroppen din? Har du tro på at kroppen din har de ressursene som du trenger for å komme ut av smerte, eller for å komme ut av en angst eller depresjon, eller et symptom? Eller tenker du at det kommer aldri til å gå over? Tenk hvis det alltid skal være på denne måten her, og opplever du eventuelt mye frykt, eller sinne, eller irritasjon mot at kroppen din lager støy, eller produserer smerte. Alle disse tingene her har noe som sier for hvor fast ting sitter i nervesystemet og i kroppen din. Så i somatikk så fikser vi ikke symptomer, men vi jobber veldig helhetlig, som sagt, med hele mennesket. Og disse øvelsene er jo en veldig vennlig og kjærlig vei å møte kroppen på. Gjennom skånsom sakte bevegelser, uten å presse, uten å strekke, uten å pushe, uten å bruke kraft, uten å jobbe fort, vi jobber veldig sakte, bevisst og skånsomt. Når musklene slapper av, så vil også nervesystemet slappe mer av, så du skaper altså ro i nervesystemet ditt ved å bruke kroppen på akkurat denne måten her. Så du får en positiv loop. Man kan også bruke mindfulness som en tilnærming, og bodyscanninger, hvor du går inn og registrerer og senser og føler på hvordan det er i kroppen din, mot et underlag, en stol, liggende på gulvet, til og med stående, for å ta en liten innsjekk innimellom, for å spørre inn hvordan det er meg. Så ingen quick fix i somatics, men vi jobber jo veldig helhetlig da, og
møte kroppen med vennlighet. Så er det noen flere spørsmål som noen av dere har lyst til å få svar på, så skriv gjerne det i denne gruppen under videoen her, eller i et innlegg for seg selv. Så skal jeg se om jeg kan få lage en video hvis det er spørsmål som jeg kan svare på, og er det ikke noe jeg kan svare på akkurat med en gang, så skal jeg finne ut av det. Så da, inntil neste gang, så må du ha det fint. Ha det godt!